Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til Vigdal. Mitt navn er Fredrik, en nordmenn, og i dag skal vi ta og gjøre noe superspennende. Vi skal ta og gjøre noe superviktig faktisk også. Og vi skal ta og gjøre noe superkult. Jeg liker å bruke ordet super, for det her er, det hele opplegget her er bare supert, basically. I dag så skal jeg ned til hjertet av Oslo. Skal jeg rett til ned i sentrum, rett i midten på Stenostrøm. Så skal jeg se en restaurant, eller en fastfood-sjappe, som er en sunn fastfood-sjappe, som da heter Pinkfish, som går rett og slett ut på bare laks og bare digg fastfood-mat som går veldig fort. Så jeg sitter her i senga nå og har egentlig ganske mye sommerfugler i magen, for at jeg er ganske nysgjerrig på hva vi skal ta og gjøre i dag. Jeg tenker at det kommer til å bli en liten utfordring for når jeg kjente mat. Så gleder jeg meg utrolig masse til det. Jeg elsker virkelig å lage mat, og jeg gleder meg masse til jeg får lage mer mat på kanalen også, for det har jeg kjempelyst til, og at dere digger det. Jeg har gjort det før også, og jeg skjønner det, og det synes jeg er kjempegult. Så jeg vet du, jeg skjønner at jeg blir skikkelig rastløs av bare å snakke om det her, så jeg tenker at jeg bare tar og stikker med en minutter gang etter David og snakker. Jeg får se å drømme. God morgen, hei, Geir. Hei, hei. Skjeie. Nå er vi på Pinkfish, ja. Og vi skal ha en konkurranse med tre fantastiske youtubere. Vi har med Bea, vi har med Noravin, og vi har med Nelly. Velkommen til Pinkfish Challenge. Jeg har ikke så veldig høye forventninger til meg selv, fordi jeg er ikke så veldig flink på å lage mat. De sier at du skal spise fisk tre ganger i uka. Jeg tror jeg spiser det mer enn de som alltid plukker meg fra butikken. Det er jo egentlig noe fryst laks, basically. Så jeg elsker virkelig fisk også. Fredrik er veldig flink, og jeg blir litt stresset av det, men jeg håper han får noen utfordringer. Det skjedde i forrige gårs, hvor jeg skulle kutte salat med en kniv, og så gled kniven av salaten og kom rett inn i fingeren min. Så dette blir jo et veldig, veldig stort handicap som jeg må deale med i dagens utfordring, eller dagens Pinkfish Challenge. Jeg har jo disse oppskriftskortene på restaurantene, så alle kan, hvis du spiser noe her, så kan du ta med deg der hjem, så kan du lage akkurat det samme hjem. Vi ønsker at folk skal ete mer fisk, ja. Så da er det bra. Åja, det er derfor du har den pinnen hvor det står tre i uka. Ja, ja. Det er jo positivt å ete tre i veko av fisk. Veko, ja. Ja. Dere får lov til å velge mellom tre forskjellige retter, men dere må trekke hvilken rett dere skal lage. Den i midten, da kan du snu den. Står. Spansk burger, ok. Er du klar, Nelly? Mm. Ok, ok. Hawaii poke... et eller annet? Ja, Hawaii pokey. Hawaii pokey. Ok, da får du den siste. Indisk tandoori salat. Det blir spennende. Denne retten får dere 15 minutter på å lage, og dere får ett hjelpemiddel, og det er å bruke Geir i kun 20 sekunder i løpet av de 15 minuttene. Og for å gjøre dette ekstra motiverende for dere, så har vi fått lov til å gi dere en premie til den som vinner, da. Det er en splitter ny MacBook Air. En hemmelighet mellom oss. Det er dette som er oppi. Og selvfølgelig. La oss se hvem som vinner. Watch out for burger, Bea. Du er førstemann ut, Noravin. Ja, nå svarer jeg. Er du klar? Egentlig ikke, men... Er ikke du kokka? Jeg er glad i en utfordring, så vi kjører på. Ja, vi kjører på. Det gjør vi. Greit, vi får 15 minutter. 5 minutter. Alt er gjort er tilrettelagt. Yes. Geir, er du klar? Jeg er klar. Jenter, er dere klare? Ja. Da kjører vi. Klar, ferdig, go! Herregud. Mynte. Ja, han er handicappa, ja, jeg er helt enig. I fingeren. Salat. Men det kommer til å gå greit, det. Vet du hva det er? Persille? Koriander? Se teknikken hans. Det er mynte, ja. Åh, det lukter så godt. Ja, ja. Fokusere på den maten, du. Ikke drev å leke smart nå bare fordi du har kokt. Det er diktatur i dag. Oi, så dere hvordan han splittet opp den hvitløken? Han har peiling. De chiliene der er jo paprika, da. Ja, kanskje for deg. For meg, ja. For meg er det paprika. Nei, jeg mener for meg er det jordbær. For deg er det habanero. Men chili og hvitløk er veldig godt i mat, da. Kniven er egentlig ikke skarp nok til å skjære gjennom. Se på gutten. Han kutter som en gutt. Han har en finger som er kuttet også. La oss se om han kutter en finger til. Den pulserer. Åh, den pulserer, den er vondt. Fingeren min er vondt. Har du vondt i fingeren? Ja. Det er litt mer lettere. Trenger majones. Noravin, har du tenkt å bruke de 30 sekundene, nei, de 20 sekundene dine på hjelp i løpet av denne tiden her, eller? Eller skal du, har du tenkt å gjøre det uten? Jeg er litt sånn småusikker, egentlig. Småusikker? Du skal se han? Du skal se han. Ja.
Oi, se, han smaker han. Han har peiling, han karen der. Se, han bare, jeg trenger litt sitron i den. Nå freestyler han. Har han lov til å freestyle? Ja, hvis han gjør det bedre. Ok, men hvis han gjør det dårligere nå, så får han minuspoeng av deg, eller? Ja. Wow. Wow. Det er veldig overrasket, virkelig. Veldig, faktisk. Flotte, den var god. Ja. Bare sånn at du vet, du kan kose deg mye mer med den dressingen hvis du vil, men du har bare 4 minutter igjen. Hæ? Ja. Nei! Jo. Slutt å kødde, da. Det har gått 11 minutter og 23 sekunder. Nei, slutt å kødde, da. Du må kjappe deg. Nei, sier du det? Ja, jeg måtte bare minne deg på det. Begynner du å skjelve litt nå, eller, Nordavind? Hæ? Begynner du å skjelve? Du har 1 minutt igjen av tiden din. Følger begynner jeg å skjelve. Der. Hva skjer hvis han går over? Yes. Vi har det med i betraktningen på hvor lang tid han bruker på å gjøre ferdig. Så alt blir en total vurdering av oss. Hva skal du gjøre med fisken etter at den er stekt? Skal du bare legge på, eller må du skjære den, eller hva? Vet du det? Nei, jeg tenker jeg skal legge den på. Skal du bare legge den på? Ja. Fordi det er sånn det skal være? Ja. Ok, greit. Vi får se. Vi får se. Vi får se. Vi er på 16 minutter. Bare så det jeg har sagt. 1 minutt over tiden. Det er Nordavind. At den er bounce og spretten her, sånn. At det liksom ikke er sånn knallhardt. Ja. Jeg tar meg. Jeg mener jo, det er lov å sjå inn i fisken. Så. Den er litt rå inn i midten, men jeg tenker at den skal få lov til å hvile seg. Ja. Og fisken koker jo selv, men den er jo ganske varmt litt mest. Så da får du flere. Du går innover, ja. Åja, ok. Klart det. Si fra når du er ferdig, så stopper jeg tida. Dønn! Dønn! 17 minutter, 3 sekunder. Bra jobba! Kunne jeg gjort det langt mer bedre, egentlig, men ikke når jeg har liksom kamera sånn på meg. Ja, ikke sant? Det er kameraens feil. Ja. Ja, jeg skjønner. For min del. Kameramannen. Ja. Ja. Da smaker vi først på Nordavind sin, a.k.a. Fredrik. Dette er en indisk salat, tandoori-laks med reita. Mm. Den var faktisk veldig god, altså. Ja. Litt salta, da. Var det mye salt, eller? Ikke etter min smak, men en Hawaii poke, så det er litt godt med ris og grønnsaker i tillegg. Ja. Mm. Den smakte litt annerledes. Ja, her har vi jo rå fisk. Jeg elsker brokkoli, da. Jeg synes denne var veldig bra frukt. Mm. Hva synes du om det du ser med en gang du åpner? Jo, jeg synes den ser grei ut. Den er juicy. Men den var faktisk god dressing. Ja, dressingen var god, men fisken var jævlig salt på, var den ikke det? Jo. Det er veldig vanskelig, egentlig. Det er egentlig. Veldig vanskelig, ass. Du har lagt deg en mening nå, håper jeg. Du trenger ikke avsløre det til meg nå. Nei. Vi kan avsløre det til de andre. Ja. Ok, folkens. Da har vi kommet til den avgjørende timen. Hvem håper du vinner? Jeg vet ikke, jeg håper selvfølgelig jeg vinner, men... Jeg skal være helt ærlig, jeg tror faktisk Nelly vinner. Du tror Nelly vinner? Ok. Jeg tror Fredrik vinner. Fredrik? Vinneren får jo en MacBook, da. Er du klar for å avgjøre... Ja, det jo, var jo veldig gode retter alle sammen. Hva jeg gjør hvis jeg vinner? Da skal jeg ta en liten dans, for jeg lærte meg en dans i går. Skjer det bra til litt? Hvis jeg slår Fredrik, jeg skal bare... I showed you, I got it. Ja. Hvis jeg vinner, så skal jeg skrive det på CV-en min. Men vinneren er da... Bea. Nei, nei kødder du? Nei! Brygge Bea vant! Brygge Bea vant! Gratulerer! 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 Bra jobba, Geir! Da har vi en premie til vinneren, som jeg vil gi til henne. Vær så god! Den er til deg. Kos deg masse med den. Skjønner jeg her. Hei! Du har fått... Nei! Du kødder meg, du! Nei, Olof! Du fikk et Alik Oslo-magasin. Og et bilde av Arman. Hey! Er ikke det fint? Trodde du virkelig vi hadde kjøpt MacBook til Nei, dere? Nei, men det var så der. Jeg var så der. Jeg bare, det kan ikke være sant. Jeg bare sa at det skulle være fake. Og så var det faen. Hvis du har lyst til å finne rettene som vi har laget i dag, så er de på www.pinkfish.no. Sjekk det ut, bror.